Ja, vi har altså kalt presentasjonen for unngå viskeleken i legemiddelhåndteringa. Og det var vel litt for å gjøre dere nysgjerrige og ville melde dere på seminaret. Men jeg tenker jo òg at analogien er ganske god. Så jeg håper de vil se det etter hvert. Hvis ikke får de stille spørsmål om hva jeg mente med det når vi kommer til slutt. Gjennom EØS-avtalen så er Statens legemiddelverk en del av et europeisk regulatorisk nettverk av legemiddelverk. Nettverket omfatter altså 27 EU-medlemsland pluss EØS-landa Island, Liechtenstein og Norge. Så er det sånn at tendensen er at legemidler stort sett nå blir godkjent for det europeiske markedet. Gjennom såkalte sentrale prosedyrer. Stadig færre legemidler blir godkjent kun for det norske markedet. Det internasjonale samarbeidet er dermed blitt selve bærebjelken for Legemiddelverkets virksomhet. De europeiske legemiddelverkenes virksomhet er strengt regulert. Det gjelder òg for distribusjon av data om legemidler. I 2021 kom det et EU-direktiv som pekte på mangel av harmonisering og behov for felles standarder og protokoller. I dette direktivet ble det også påpekt at innbygger i et land må kunne få tilgang til medisinene sine i et annet land. I 2012 kom det en ny forordning om legemiddelovervåking. I denne forordningens kapittel 4 bestemmes det at ISO i dempe skal brukes til klassifisering, gjenfinning, presentasjon, evaluering og vurdering av forholdet mellom fordeler og risiko. Den skal også brukes i elektronisk utveksling og formidling av opplysninger knyttet til legemiddelovervåkinga. Denne EU-forordningen ble implementert i Norge ved en tilføyelse i legemiddelforskriften i februar 2015. Forordningen førte til at det europeiske legemiddelverket, EMA, utviklet en veileder for implementering av ISO IDMP og bruk av FHIR-profiler. Ja, legemiddelets livssyklus er lang, og kjeden av aktører er mange. Sponsorer søker legemiddelverkene om å få starte klinisk utprøving av nye legemidler. Farmasøytisk industri søker legemiddelverkene om tillatelse til markedet for sine legemidler. Legemiddelverkene samarbeider om vurdering av søknaden om tilgang til markedet. Legemiddelverkene distribuerer legemiddelgrunndata for forskrivning, forordning, utlevering etc. Helsepersonell og pasienter rapporterer om bivirkninger og interaksjoner til legemiddelverkene. Og dette viskeleken må unngås. ISO IDMP, Identification of Medicinal Product, ble godkjent i 2012. Standarden er egentlig en pakke bestående av fem standarder. Legemiddelinformasjon, substanser, legemiddelform, administrerbart legemiddel og måleenheter. Formålet med standarden er å understøtte utveksling av legemiddelgrunndata mellom alle aktører som omfattes av legemiddelets livssyklus. Standarden forteller om hvilke dataelementer eller variabler som skal beskrive et legemiddel. Den standarden forteller også om forholdet mellom dataelementene. IDMP er altså standarder
en datamodell og en datastruktur. De ser skjermen nå. Det ISO-IDA anvender sin klassemodell. Den viser ikke alle detaljer, men den har på en måte gruppert lignende dataelementer eller variabler inn i hver sin boks. De gule boksa, det variablene som forteller om selve legemiddelet med navnet, versjon, etc. Den grå boksen, det variabler knyttet til aktører og organisasjoner, sånn som for eksempel MT-innehaver og produsenter. Den grønne boksen, det variabler som forteller om markedsføringstillatelsen, for eksempel hvilke prosedyrer som brukt ved behandling av søknaden og status for tillatelsen. Blå boks handler om pakningen. Som for eksempel da pakningskoder og pakningsnivåer. Den røde boksen forteller om det administrerbare legemiddelet. Substanser, ingredienser, styrke og form. Og til slutt den lilla boksen. Variabler som knyttet til bruken, den kliniske bruken, som indikasjoner, interaksjoner, bivirkninger med mer. Formålet med ISO i dempestandarden som jeg sa, å understøtte utveksling av legemiddelgrunndata mellom alle aktørene i legemiddelets livssyklus. Men IDMP ikke egnet til å gjøre selve datautvekslingen mellom de forskjellige IT-systemene. Dette det verdt å bruke IT-standarden Fast Health Interoperability Resources, FHIR. Derfor så ser de logoen her som har en flamme. FHIR bygd på en åpen webteknologi. Den forenkler datautvekslingen uten at det går ut over datanes integritet. I tillegg så støtter FHIR bruk av Clinical Document Architecture, CDA. Dataelementer i FHIR kan sette sammen kliniske dokumenter, som for eksempel en resept. Legemiddelverket tilgjengeliggjør i dag grunndata om legemidler gjennom den såkalte festmeldingen. Forskrivnings- og ekspedisjonsstøtte står det for. Her det Legemiddelverkets database, Athene, som kilden. Festmeldingen en XML-melding med et datagrunnlag til lege, apotek og bandasjist, og meldingen inneholder alle legemidler som kan fås på resept, samt noe mer informasjon. Festmeldingen oppdateres hver 14. dag. Men spesialisthelsetjenesten har behov utover dette, utover det som festmeldingen kan gi. De trenger strukturert legemiddelinformasjon som understøtter sine arbeidsprosesser, som koordinering, administrering av legemidler, stilling, istandsetting og kontroll av legemidlene. I et oppdragsbrev fra HOD i 2018 fikk derfor de regionale helseforetakene om å finansiere SAFEST-prosjektet og gjennomføringsprosjektet av SAFEST. Og det skal jeg snart fortelle deg mer om. SAFEST-prosjektet det ble da etablert i 2019. Formålet å tilgjengeliggjøre én kilde til strukturert legemiddelinformasjon. Prosjektet, sånn som det nå, avgrenset til å levere datakvalitet, virkestoffordinering, produktkoder og ernæring. Prosjektet antas å løse problemer som spesialisthelsetjenesten opplever i dag. Redusere manuelt arbeid
og dobbeltregistrering, gi kostnadseffektive og mer sammenhengende tjenester og prosesser, øke datamengden om legemidler og redusere dermed avvik og uønska hendelser. Prosjektet følger Digitaliseringsdirektoratet og e-helse sine overordnede arkitekturprinsipper for digitalisering. Spesielt viktig i SAFES-prosjektet prinsippene, selvsagt da, om å understøtte samhandlingen, gjenbruk av data og gjenbruk av applikasjonskomponentene. Kravene om bruk av internasjonale standarder som ISO IDMP og FHIR vil realisere prinsippet om samhandling og datautveksling. Første leveranse av SAFES nå driftsatt, og jeg skal nå presentere hvordan de funksjoner som utviklet i første versjon av løsningen, og hvilke data som inngår. SAFES benytter data fra Athene, akkurat som FEST. Legemiddelverkets eksisterende legemiddeldatabase. Den altså ikke basert på ISO-IDMP. Data fra Athene for tilgjengeliggjøringen går gjennom tre hovedmoduler, som de ser, dataoverføring, kvalitetsheving og distribusjonsmodulen. Konfidensielle data blir først eksportert fra Athene. Deretter så går det inn i en valideringsfunksjon for å blant annet sikre at det er kun ikke-konfidensielle data som vært med i uttrekket. Deretter reetableres en database i Legemiddelverkets skyløsning, basert da på det uttrekket. Så går vi inn i kvalitetshevingsmodulen. Her skjer det mye spennende. Den modulen den starter med å sjekke om vi har nye versjoner i uttrekket i forhold til forrige versjon. Dataene blir deretter rika med produktkoder, pakningsnivå fra Pharmalog. Dette data altså som vi da ikke har i dagens Athene, men som dataelementer i ISO-IDM. Dataene blir deretter transformert til FHIR-format og FHIR-struktur. Så valideres dataene. Hvis noe i henhold til regler, så sendes de til en manuell kvalitetskontroll, og det kan utføres da eventuelle tiltak hvis personen, brukeren hos Legemiddelverket, finner ut at dette et avvik. Og da ser de at det en gul boks der det manuell prosess. Hvis alt i henhold til reglene, så sammenstilles dataene og eksporteres for distribusjon. Jeg presiserer igjen. Dette sånn som kvalitetshevingsmodulen ser ut nå etter leveranse 1 av prosjektet. I leveranse 2, som vi jobber med nå, så vil vi følge prinsippene våre om å gjenbruke applikasjonskomponenter. Og da er det veldig mye av de samme funksjonene som vil være her, men det vil bli flere kilder til data, sånn som kodeverksregistret til det europeiske legemiddelverket, og større grad av beriking i løpet av prosessene. Distribusjonsmodulen starter med bygging av et nytt datasett. Denne byggingen den må initieres av en bruker i legemiddelverket. Igjen så ser de at det en gul boks. Opprett nytt datasett. Nye datasettet tilgjengeliggjøres, og det tas en backup. Også denne prosessen den må initieres av en bruker.
Og det siste som skjer her, det at datasettet arkiveres. Inntil videre må denne distribusjonen synkroniseres med festmeldingen for at begge, altså at festmeldingen og FHIR-API skal inneholde de samme dataelementene om de samme legemidlene. Altså må det skje en gang hver 14. dag. Det jo sånn nå at spesialisthelsetjenesten nødt for å bruke data både fra festmeldingen og FHIR-meldingen. Ja, så hva tilgjengeliggjøres? I leveranse 1 så har vi tilgjengeliggjort data på FHIR, og vi har tilgjengeliggjort da data om legemiddelnavn, legemiddelform, pakninger og pakningskoder. Jeg har allerede hørt at dette gir stor nytteverdi og gevinst for spesialisthelsetjenesten. I leveranse 2 blir det enda mer spennende, for nå jobber vi med distribusjon av data på FHIR om det produsert legemiddel, det administrerbare legemiddelet, og dermed får vi også ingredienser og styrke, substanser og kodeverk for legemiddelform. Her blir det mange avklaringer som må gjøres, og det blir mange diskusjoner og avveininger, men vi skal gjøre oss vårt beste for at det blir mest mulig riktig for pasientbehandlingen. Dette lysbildet de ser her nå, den har jeg fått lov til å låne fra Uppsala monitoringssenter. Legemiddelverket, sammen med 12 andre legemiddelverk i Europa, deltar i et EU-prosjekt kalt Unicom. Det prosjektet har som mål å implementere ISO-IDMP i nasjonale IT-systemer. Unicoms overordnede formål å styrke pasientsikkerheten gjennom implementering av ISO-IDMP og fremme forskrivning og utlevering på tvers av landegrenser. Og da husker jeg kanskje tilbake til det jeg sa i begynnelsen om reguleringen, at det var et av formålene i direktivet. De ønsket at pasienten skulle få tilgang til medisinene sine, så i andre land. Som en del av dette prosjektet, så deltar vi i Legemiddelverket sammen med noen, det vel en 3-4 andre legemiddelverk, i et pilotprosjekt om generering av PHP-ID. Og hva nå det? PHP-ID, det skal være en unik, global ID basert på substans, styrke og administrerbar legemiddelform. Det vi har gjort nå er at vi har tatt et uttrekk fra vår eksisterende legemiddeldatabase, Athene. Det uttrekket da alle legemidler som inneholder 35 substanser. Det altså vi har tatt med alt mulig. Det et avgrenset utvalg. Men det grunnen til at det vært de 35 substansene, det for de ofte brukt, og de danner ulike mønstre. Basert på substans, styrke og administrerbar legemiddelform, vil altså Uppsala Monitoring Center, UMC, teste ut generering av PHP-ID på legemidlene fra alle deltakerne i piloten. Jeg vil presisere at dette en pilot, en test, og her kan ting bli endret. Men dette her spennende. For hva kan dette innebære? Hva vil det kunne bety for oss? Når UMC har kommet fram til en algoritme
for generering av POP-IDene. Så vil vi i Legemiddelverket kunne få tilbake disse IDene og berike våre legemiddeldata med en sånn global POP-ID. Og hvilken nytte kan det ha? Jeg har flere visjoner. Og jeg presiserer at det kanskje mine visjoner, og jeg vil gjerne diskutere det. Det kan selvsagt brukes da til forskrivning og utlevering av legemidler på tvers av landegrenser. Et annet scenario er jo virkestoffordinering. Og legemiddelbytte. For eksempel, nå det jo vært på radioen senest i går, om den legemiddelmangelen som vi har nå, der det å bytte legemiddel kan bli nødvendig. Da kan en gjøre det basert på POP-ID. Den nye forordningen om beredskap og mangelplattformen, den sier dette klart. Det skal også være basert på ISO-ID. Det en ting som jeg har tenkt på som et scenarie, det om dette blir den riktigste formen for kaveregistrering i stedet for bruk av ATC-koder. Ja, vegen mot full implementering av ISO-IDMP og bruk av FHIR, den nok lang. Det veldig mye vasking og rensing og harmonisering av data som må gjøres for at alle skal kunne prate med hverandre i hele kjeden. Og vi jobber da tett sammen med de andre europeiske legemiddelverkene om denne vaskinga, mappinga og harmoniseringa av dataene. Det blir spennende da, å se framover. Og det kan bety, hvis vi får til implementering av ISO-IDMP og bruk av FHIR, og vil det kunne bety for å få til denne visjonen om sammenhengende tjenester og prosesser? Vil IT-systemene, og det jo mange tatt om, endelig kunne prate med dem? Og hva kan dette bety for vår nasjonale e-helse landskapsarkitektur? Det blir interessant å jobbe med dette. Det både og det vil bli fortsatt interessant å jobbe med det. Og det spennende å følge med på utviklingen. Så tusen takk for meg.